Da vil jeg se noe som heter populasjonsvariabler og populasjonsvariabler og forsøksvariabler. Jeg vil huske på det, det forsøket vi så på. Vi så på det her forsøket med at om pasienter ble friske eller ikke. Det var det vi så på. Det vi så på 100 pasienter, og så ga vi dem medisin. Og så så vi blant dem 100, det er ca. 15 000 la oss si det, i Norge som har den sykdommen. Og så tok vi et tilfeldig utvalg på 100, og så og ga dem medisin, og så om de ble friske eller ikke. Det er settingen. Så da er det veldig viktig med notasjon, og jeg vil repetere litt det der nå, for det er såpass viktig. Og da ser vi her nå på populasjonsvariabler her. X er lik populasjonsvariabel, popvar, er lik variabel, frisk eller, skal vi se, frisk, frisk eller ikke frisk. Frisk, når man velger en tilfeldig person blant alle 15 000 som har den sykdommen i Norge. Når en tilfeldig pasient velges blant alle som har sykdommen. Altså, da velger du ikke bare blant de 100 som det er de tilfeldige utvalgte som vi har. Da tar vi alle 15 000. Så hvis vi velger X-populasjonsvariabel, det er altså hvis vi velger en tilfeldig person blant de 15 000, så er det altså X-en om den tilfeldig valgte personen blir frisk eller ikke, gitt at den får den medisin. Så da velger vi blant de 15 000. Så har vi noe annet som heter X med indeks I. Det er det vi kaller forsøksvariabel. Da har vi gjort et forsøk, altså et tilfeldig utvalg, og da har vi blant de 15 000 valgt tilfeldig 100 stykk. Og det er en forsøksvariabel som sier frisk eller ikke frisk. Frisk eller ikke frisk. Skal vi se. Blant de N lik 100 tilfeldig utvalgte pasientene. Så da ser dere, om vi har en indeks, og da blir I-en da her nå, I er lik 1, 2, til 100. Så det betyr, har vi en indeks, så betyr det at da har vi en blant de 100, og vi nummererer dem fra 1 til 100. Om vi ikke har en indeks, har bare en X, da snakker vi om alle de 15 000 som har det, den sykdommen. Men det er fortsatt sånn at vi bare ser på en av de 15 000 og velger tilfeldig en av de 15 000. Og her er også, om vi tar en av de 100, så er det det vi snakker om den ene personen, for eksempel da X27, så betyr det at spørsmålet da, om den er 1 eller 0, betyr da om pasient nummer 27 blir frisk eller ikke av medisin. Så det er én person vi snakker om, og det er også én person vi snakker om her, men spørsmålet er hvor er det vi trekker dem fra? Trekker vi dem, altså er den tilfeldige personen blant de 15 000, alle som har sykdommen? Eller er det blant de 100 som er de tilfeldige utvalgte? Det er det som er forskjellen på disse to her. Og derfor kaller vi det da forsøksvariabel, det er da forsøk blant de 100. Men altså derfor så kaller vi den her populasjonsvariabel, for det er alle 15 000, hele populasjonen. Så derfor så er overskriften her nå som vi ser, populasjonsvariabel og forsøksvariabler.
Og så tok vi og definerte det vi kaller IID, og det er ekstremt viktig, fordi at det er altså en står for Independent Identical Distributions, som er uavhengig identisk fordelte. Det betyr at fordelingen av vektingen som en stokastiske variabel der er utstyrt med, er den samme som vektingen som den der er utstyrt med. Det er det vi skal se på i det eksempelet her, at alle x-ene, både forsøksvariablene og populasjonsvariablene, har faktisk samme fordeling. Det er det vi antar. Og det er derfor jeg sier at det er så viktig at vi har et tilfeldig utvalg, slik at det er representativt. Slik at de 100 er representativt for alle 15.000. For ikke så blir vi finta. Det er derfor representativt er viktig. Det betyr at vi må velge 100 virkelig tilfeldige personer blant de 15.000. Slik at da, liksom, da kan vi se nærmere på de 100, for det er uhåndterlig å snakke om 15.000 mennesker. Det er alt for mye. Men vi tar derfor et utvalg og sier bare 100, og så ser vi nøye på dem, og sier at ja, okay, de 100 de er representative for alle 15.000. Så vi sier at dette her egentlig er det samme. Så den IID, det betyr at x-ene har samme sannsynlighetsfordeling, og at de er gjensidig uavhengige. Spørsmål. Om det er samme som populasjonsmengde, hvor stor populasjonsmengde er han? Ja. Jeg tror det er en Boringe som har en tendens til å bruke veldig mye forskjellig terminologi, og så blir det mye forvirring, men jeg tror det er det samme, ja. Skal vi se om det står mengde her? Hvilken populasjonsmengde? Hva er populasjonsmengden i tilfelle å få McDonald's? Ja? Ja, det kan du si populasjonsmengden. Det betyr da i det tilfellet her, så ser vi at her er det 15.000 stykker som har den sykdommen. Det er populasjonsmengden, de 15.000. Så en variabel er en ting. Det er variabelen som vi beskriver den mengden med. Men populasjonsmengden, det tror jeg er riktig som det står da, nemlig at det er de 15.000. Det er altså alle som har sykdommen i hele verden, la oss si det. Mens det vi ser på er bare et forsøk, og vi ser bare på 100 av dem, og velger ut 100 tilfeldig av de 15.000. Så populasjonsmengden er 15.000. Så, det var x-ene. Så tar vi og gjennomfører, kan alle slå på side 269, så tar vi og gjør det samme med y, og sier at det er, vi har altså to variabler, vi har x-variabler og vi har y-variabler. Så la oss se på det her nå, at det er effekten av medisin. Og da står det følgende ting. Anta at effekten av legemidlet som pasientene tok i forskningsrekken kan måles for en skala fra 0 til 1, der 1 betyr helt frisk, og 50 betyr 50% frisk. Så det betyr at y er fortsatt en populasjonsvariabel, men det er effekten som er lik et tall mellom 0 og 1. Effekten mellom 0 og 1, et tall mellom 0 og 1, effekten når for en pasient, tilfeldig valgt pasient, tilfeldig valgt pasient, blant alle som har sykdommen. Blant alle som har sykdommen. Altså alle 15.000 da, hvis det er 15.000. Jeg vet ikke om det er det her, da, men la oss si det. Blant alle 15.000 som har sykdommen. Og så har vi tilsvarende i. Det er en forsøksvariabel. Jo, hva er det? Jo, det er helt analogt. Det er altså effekten, altså et tall mellom 0 og 1, for eksempel den kan være 37% frisk eller 85% frisk. Effekten
av medisinerna. Effekten till en tillfällig vald patient, inte bland alla 15 000, bland dem anlik 100 som vi har tillfällig vald. Effekten av medicin för en tillfällig vald patient, för en tillfällig vald eller vald patient blant anlik 100 forsøkene. Det er forskjellen. Og da ser vi at resultatet her av de 100 er et tall mellom 0 og 1. Så det betyr at det her er jo, la oss se på det her, for eksempel denne personen. Det her er jo person nummer 97, og person nummer 198, mener jeg. Det er person nummer 98. Den personen er en dame, fordi at det er rødt. Jeg vil skille mellom menn og kvinner. Og vi ser at den personen her er da X 98. Den er lik 0,92. Det betyr at av den personen som vi har gitt nummer 98, den er altså 92% frisk. Så det er forskjellen på populasjonsvariabler og forsøksvariabler. Jeg avslutter også forrige forelesning med å se forskjellen på stor X og liten X. Er det noen som husker det? Hvis du har stor XI, og så liten XI. Er det noen som husker forskjellen på det? Hva er en stor XI? Det er en stokastisk variabel, ja. Altså en variabel. Stokkvar. Det er altså en variabel. Man kaller lille XI da. Ja. Den faktiske verdien, altså et tall da. Til den stokastiske variabelen. Og det her kaller vi også en realisering, om du vil. Tall, realisering, eller om du vil, observasjon. Så det betyr realiseringen her nå. Dette er jo fullt av realiseringen. Det er fullt av tall. Det er liksom de små x-ene, de faktiske observasjonene.